Politiet i Bergen ser svært alvorlig på voldtektssaken de nå etterforsker. Den siktede læreren er varetektsfengslet i 4 uker med brev- og besøkskontroll. Torsdag denne uken så fikk politiet melding om et mulig straffbart forhold, og pågrep og siktet en person deretter for overtredelse av straffeloven paragraf 299 for voldtekt av barn under 14 år. Detaljene i hva siktede er siktet for, hva som har skjedd, det kan jeg ikke gå inn på hensyn til etterforskningen. I dag ble ansatte og foresatte ved skolen der den siktede læreren jobber orientert om saken. Det skal ha skjedd overgrep på skolens område. Hittil har politiet kjennskap til at det er flere fornærmede, uten at jeg kan gå inn på antall eller andre detaljer rundt det. Er det flere som er utsatt for fysisk overgrep? Det er flere som er utsatt for fysisk overgrep, det kan jeg bekrefte. Bergen kommune har satt kriseteamet i arbeid og gjør det de kan for å ivareta elevene ved skolen. Nei, nå er det jo skoledag i morgen, så nå forbereder skolen seg på hvordan de skal ta imot elevene i morgen, og har fått veiledning og råd fra blant annet barnehuset på det. Ja, forsvareren til den siktede læreren sier til NRK at klienten samarbeider, og at han ønsker å bistå politiet i saken. I Frankrike har 3200 ansatte i den katolske kirken begått overgrep mot tusener av mindreårige siden 1950. Det kommer frem i en rapport fra en uavhengig kommisjon som blir offentliggjort til uka. Kommisjonens leder sier det er snakk om minst 10 000 offre for pedofile overgrep i kirken.